Nydelig farge på Brage. Ja. Ja, fantastisk fint. Han er ganske liten. Det var han da han var født. Så jeg var jo med når de var født. Jeg var jo tilfeldigvis oppe hos Heidi når jeg var med på fødsel. Og det var... Fikk de mange da? De var vel seks. Og de ble egentlig... Eller de var syv. Ja. Ja. Og de hadde liksom hele tiden... Jeg skulle jo ha en hanne, så for en gang skyld så blir det vel bare tisse. Først kom det tisse, og så kom det tisse, og tenkte jeg, hvor er det kom det sånn? Så jeg må jo alltid ha, det var han store lyset skulle, det var han Brage. Og mor hadde magefølelse for hele tiden, og så ble det han. Ja, hvordan har det gått på utstilling og sånn? Det har jo gått veldig bra. Ja. Ja, men han gikk jo, han... 2008. Og han har fire tert, men han mangler det der, altså såkalt stortert. Han Brage, han har egentlig det han skal ha. Han har tre tert, inkluderte NKK-tertet, men to av tertene er så gamle. Så neste gang han får tert, så blir han tert, ja. Ja, han har stoppet. Men, ja.